får vi statsminister. Ja, her kommer statsminister Erna Solberg. Enda en endring I regjeringen denne gangen, også knyttet til Fremskrittspartiet. Sylvi Listhaug tilbake et år etter at hun var ute av regjeringen sist. Hadde du trodd at du skulle stå her og presentere henne som statsråd på nytt? Ja, også fordi at jeg sa fra I fjor om at når hun gikk ut, så kunne, var jeg helt åpen for at det var aktuelt at hun skulle komme tilbake på et tidspunkt som, som statsråd. Og så blir hun jo også nå da valgt som fast nestleder I Fremskrittspartiet. Og det gjør jo også at det viktig for regjeringen at vi har nestledere med, som kan både avhjelpe partilederen I det partiet, men også at de viktigste beslutningstagerne mer rundt regjeringens bord, sånn at politikken henger sammen. Det viktigere å ha Sylvi Listhaug I regjeringen utenfor regjering I en tid hvor FRP opplever dårlige målinger? Jeg opplever at Fremskrittspartiet har ønsket å putte på kanskje en av sine mest markante politikere på en post som de fikk gjennomslag for at regjeringen skulle ha I fjor, hvor Åse Michaelsen har gjort en kjempejobb på grunnlaget og reformen og sånt, men hvor de kanskje ønsket enda høyere profil og en mer fremtidsrettet politiker for partiet. Og det tror jeg også at hun med på å løfte, for jeg tror hun kan sette eldreomsorgen enda mer på dagsordenen fremover. Statsministeren har vært med lenge. Du har lang erfaring fra Stortinget. Det sjelden at Stortinget uttrykker mistillit mot en statsråd. Det lå an til å bli uttrykt mistillit fra Stortingets side I fjor. Et år etter den samme politikeren tilbake som statsråd I regjering. Hvor oppsiktsvekkende vil du si det Jeg tar jo noter også at opposisjonens politikere antydet at et flytte av statsråden I fjor kunne være greit løsning på saken. Da kan det ikke være imot at vi nå faktisk utnevner henne på nytt. Og jeg mener at det på et annet område med et annet saksområde, så må det også være greit for opposisjonen. Du sa at hun står ved beklagelsen hun ga da hun gikk av, men den måtte hun gjenta fra Stortingets talerstol flere ganger. Hun stilte opp med et blomsterhav I etterkant og kalte norsk politikk en barnehage. Hvor sikker du på at hun egentlig mener hun gjorde noe galt da hun ble tvunget til å gå av sist år? Hun valgte å gå av selv, og vi vet ikke hva voteringen til slutt hadde medført I Stortinget hvis det hadde blitt den. Og så mener jeg at I heten rundt mange politiske debatter, så det alltid folk som sier noe på alle sider av debatten, men jeg tenker vi ferdig med det. Nå skal Sylvi jobbe med å gjøre norsk eldreomsorg. Hverdagen til eldre som trenger hjelp bedre, det det viktigste fremover. Mange som skal ha statsministerens siste spørsmål fra min side. Kristelig Folkeparti og Venstre har vært sterkt kritiske til Sylvi Listhaug gjennom mange år. Hvordan har reaksjonene hos dine regjeringspartnere vært? Altså, jeg tror det en stor respekt for at alle fire partier må få lov å ha sine viktigste politikere også på fremtredende plasser og I regjeringen. Og den respekten ligger hos alle partier. Og så det jo sånn at det meg som bestemmer til slutt hvem som sitter der. Men det slik at vi ikke kan veto hverandres fremste politikere. Og jeg opplever jo gjennom det arbeidet vi hadde på Granavolden. Og det må man ikke undervurdere I denne. Vi forhandlet, og Sylvi var en del av Fremskrittspartiet forhandlingsteam der. Så lærte man å kjenne den Sylvi som vi som sitter I regjering med kjenner, som kan saker godt, som jobber med de grundig, og som opptatt av å finne kompromisser, selv om alltid slåss for sine saker.